Folkens, da skal vi fiske abbor med dupp og mark. Et bitte lite tjern, er ikke større enn gårdsplassen min. Så dette blir spennende. Se om abboren er bitevillig i dag. Måtte bare fiske litt, så får vi se. Nydelig! Følg med. Se så fin abbor, da! Det er så nydelig! Ja da! Det er bitteren! Ja da! Se nydelig abbor! Nydelig! Herlig, altså! Det er bitteren igjen! Ja da! Oi, se så fin abbor! Ikke under der! Se så fin abbor, da! Det er så nydelig! Ja da! Det er så fin fisk her! Den er sterk, altså! Har du sett så fin abbor? Nydelig! Har du sett det, folkens? I dette lille vannet. Se det vakre! Ja! Er vi der? Ja da! Åh! Det er så fin fisk her! Og den er sterk, altså! Har du sett så fin abbor? Nydelig! Har du sett det? Åh, kom igjen! Her går den! Da tar vi den. Åh! De er sterke, altså! Og så er det ganske deilig å fiske med så lett utstyr, da. Åh! Herlig! Vi tar det samme. Ja, da! Ja! Der går den igjen! Se duppen! Vi tar det samme. Ja, da! Nydelig! Ja da! Nydelig! Her går det oppe! Ja da! Herlig! Nydelig, altså! Her er vi der! Der har vi den! Ja da! Bitteren igjen! Ja! Det var abbor nummer 20! 20. abboren i dag! Da gir vi oss! Nydelig! Ja da! Folkens, da ble det 1,5 times fisking. Det ble 20 abbor, da gir meg på det. Nydelig, altså. Dupp og mark, 20 abbor på et bittelite tjern. Fine fisker alle sammen. Alle fikk lov å leve. Det ble ikke noe med hjemme i dag. Vi venter til neste... Snart er Hallingdalen, så da blir det rett. Så får vi se. Men folkens, ha en fantastisk dag. Vi ses i et vann nær deg, vi tenker. Nydelig!